til. Kan du ta og sjekke olje og vann og bremsevæske og sånt på? Alle ungdom er ikke interessert i idrett og annen type kultur og musikk og sånt da. Og noen har da lett for å falle utenfor. Dekksliteren Mekkegarasje og ungdomsklubb dekker et behov i, som det ikke er så mye av i Norge faktisk. Og det er vi jo veldig stolte av da. Jeg prøver å være her så ofte jeg kan. Og så liker jeg jo biler, så da blir det jo perfekt. Det er jo det sosiale da, og så møte folk og preke med folk. Og skru litt bil, og så sitter vi på kjøkkenet og preker igjen. Og så. Det er et utrolig bra miljø her, og det er et sted for dem å være. Jeg har jo vært med og kjørt og vært med og skrudd, og synes det er veldig moro å være med og se på ungdommen nå, som får de mulighetene som jeg hadde da. Jeg er veldig glad i å kjøre da, i gropa og sånn, men jeg synes det er også veldig moro å mekke. Og gropa er liksom prikken over i'en da, når vi kan komme ut og kjøre. Når vi har vært her og mekket, så er det veldig stas å komme ut og få prøvd om det funker da, det man mekket på. Når vi søkte støtte fra Sparebankstiftelsen DNB, så var vi jo spente da, om det blir innvilget. Nå står vi på litt av pengene. Vi hadde et utrolig dårlig gulv i verste her. Da fikk vi muligheten til å støtte et kjempefint gulv. Og så fikk vi i tillegg kjøpt en flott løftebok. Så all ære til Sparebankstiftelsen DNB som ga oss de pengene. Og det har vi brukt for hver gang vi er der.